Jag är enig. Det endte med sølv. Men dere spiller en ganske, ganske bra første gang der. Veldig bra første gang. Er veldig med i kampen, og så rakner det kanskje litt etter pausa. Ja, det ble litt sånn at... jeg vet ikke om innsatsen eller hva det var som vi glapp i andre gang, men vi fikk de halvfall på samme nivå, og det var litt kjipt. Men det var liksom at vi bommet og gjorde tekniske feil, stod litt dårligere bakover, og så ble det liksom løpig helt hjem, og så ble det liksom omsikker, så alt bare balla på seg. Men jeg veldig fornøyd med første gang, og dette ser vi sånn som forventet. Så det var veldig gøy. Ja. Jeg ender med sølv til slutt. I forhold til forutsetningene før sesongen, så vel dere greit fornøyd med det? Da vil jeg si, hvis jeg sett på starten av sesongen, så at vi skal spille i Spektrum, så hadde jeg aldri trodd det. Så jeg vil si, når jeg ser det derfra, så jeg veldig fornøyd. Og jeg fornøyd med sølv også, men akkurat nå så det litt, litt surt i forhold til hva vi presterte i januar. Vi har sett stille Spektrum her, gått over 4000 tilskuere, og god stemning på tribunene. Ja, det var helt sykt å bare se utover den tribunen som var fylt av Sabo-supporter i Sabo-testen. Det var utrolig gøy. Det var helt, nei, det noe jeg aldri hørte å glemme. Det gir kanskje mer smak om å prøve å komme seg hit en gang til. Ja, absolutt. Vi skal tilbake, for å si det sånn.